heter Kristoffer Paule Bråten. Jeg har denne Opel Kadeten her fra 1979. Den kjøpte jeg vel det året jeg fylte 15, og det har jo skjedd litt med bilen siden det. Planen var å egentlig bygge en bil, så jeg hadde en litt kul førstegangsbil når jeg ble 18. Så frem til det så ble det vel egentlig bare sveitsarust og satt på et senkesett og litt breie 14-toms felger. Den ble vel ikke helt ferdig til jeg ble 18, men kanskje mer nærmere når jeg ble 19. Da kjørte jeg en sommer med original motor, før jeg egentlig syntes det var kanskje litt kjedelig. Og da startet leitinga etter en motor og kunne bruke til det. Der liksom kriteriene egentlig var at det var en del volum, at det må være en V6 for å få plass, og at selve motoren helst skulle være litt billig innkjøp. Og da endte jeg med en Honda 3,5 liter, som den som står her nå. Som det selvfølgelig ble montert turbo på, klarte jo ikke å la være. Hvor da den bremsa 591 hester på hjula og 707 newton. Viseco smidestempel i, og H-profilråder. Rustfri Manley ventiler, portatopp. Ja, det var jo egentlig det som var noe særlig innmatt i den. Og så det jo 1000 kubikk dyser og snudd innsuget, så sveisa på et annet spjell. Fordi at de motorene her egentlig sitter i framhjulstrekkere. Så man måtte snu innsuget for å få spjellet forover, og ikke bakover. Så det jo sveisa grenrør selv. Ja. BMW 530 diesel girkasse. Volvo bakaksel. Turboen en Borg Warner S369 SXE. Så den vel egentlig god for 800-900 hester et eller annet sted. Så ja, utnytter ikke akkurat hele potensialet av den oppi her. Men det tror jeg ikke vi trenger heller. Sånn som den står nå, så kjører vi på husmorladetrykk på 0,9 bar, og da det ca. 460 hester på hjula. Jeg kjørte jo på Rudskogen i fjor sommer med slicks på fullt ladetrykk, altså på 591 hester, og da gikk jeg av gassen. Da hadde jeg hjulspinn i 190 km på 50 gir. På tørr asfalt med slicks, så da tørte jeg ikke mer. Jeg synes det ble skummelt. Det sitter jo Volvo bakaksel her, fordi at den egentlig den ikke så veldig mye breiere egentlig enn en Opel-aksel. Så det ganske relativt grei jobb å tilpasse. Den her kortet inn 15 mm på hver side. Så den hengt opp i forlenk for å ha litt justeringsmuligheter. Og med da en spesiallagd mellomaksel fra BMW girkassa tilbake til Volvo bakakselen. Det original Volvo lammeldiff i klokka. For å få plass til turbo og intercooler samt en oljekjøler i fronten, så ble det ikke plass til radiator foran. Så den flyttet baki. Den står på skrå baki der, og med en Volvo 850 elektrisk vifte. Og det sitter også en lineær aktuator på bagasjeluka, som løfter bagasjeluka 10 cm når temperaturen blir høy nok til at vifta starter. Den går da ned igjen når temperaturen kaldere enn det, så den går litt opp og ned. Det har jeg selvfølgelig fått svart flagg for på Rudskogen, for de trodde bagasjeluka mi var løs. Så men det skal jo være sånn. Formålet med bilen vel egentlig litt det å ha noe som går fortere enn det det ser ut som. Litt sånn sleeper.
Og det er nok mange som har kommet side om side med denne bilen ut på langsida på Rudskogen, som har fått seg et lite sjokk. For det flytter seg jo rimelig greit. Jeg liker jo karosseriformen på disse bilene veldig godt, og synes de er tøffe når du får senka dem litt og får på litt større hjul. Jeg synes de er tøffe å se på, så det er egentlig bare det, og det er derfor bilen ble kjøpt i utgangspunktet.